Oh, Jesus, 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 Jesus
Jeg vil at vi skal ha blikket på Jesus. Det er ikke noe annet som... Og særlig fordi at jeg har tenkt meg i Gamle Testament, og da tenker du, hvor er Jesus? Ja, det, du vet han er gjennom hele Gamle Testamentet. All skriften er innfast av Gud. Og nyttig. Nyttig. Og jeg tror på hele Bibelen, fra første bokstav til siste bokstav. Jeg tror alt Guds ord er summen av Guds ord. Det er det vi trenger. Og derfor så elsker jeg å forkynne fra hele skriften. Jeg elsker å forkynne fra Nytestamentet og fra Gammeltestamentet. Og uansett hvor du leter, så finner du Jesus. Noe av det som jeg føler at jeg har lyst til å snakke om i dag, er det her med å være ansikt til ansikt med Jesus. Kan vi det? Ja. Vi har en levende invitasjon på grunn av Jesus fullbrakte verk på korset. Fordi han ga sitt blod. Fordi han banet en vei like inn i helligdommen, så kan vi nå få lov til å komme rett inn til Faderen. Og være ansikt til ansikt med ham. Og det er en invitasjon som ikke har sluttet å virke. Den er der hele tiden. Så jeg har lyst til å snakke om det å være ansikt til ansikt med Jesus. Og du skal snart se hvor jeg skal den i Bibelen, men det er jo noen nye ansikter, og de fleste har fått med seg at jeg heter Solfrid, for det har du sagt noen ganger. Jeg har fått lov til å reise mye ut, og det har vært den sterkeste bibelskolen jeg noensinne kunne få. Jeg har gått på vanlige bibelskoler i alle former og fasonger, men det å få lov til å reise og forkynne og dele Guds ord, det har vært kjempesterkt, og jeg tror Gud sendte meg nordover i 2011, var jeg min første tur. Og da, jeg hadde nesten ikke vært, ja, lengst opp, jeg hadde vært på Trondheim eller noe sånt. Ellers hadde jeg aldri vært. Og så møtte jeg på disse menneskene som var så sultne på Guds ord. Og som æra Guds ord som Guds ord. Og som var takknemlige når Guds ord ble forkynt. Som bare tok det imot som det levende Guds ord. Og det var en ny erfaring for meg som var søring. For jeg skal ikke si noe gærent om søringen, men det er bortskjent det. Der har vi bedehus på hvert eneste hjørne. Der har vi tilgang på det hele tiden. Og den her sulten, den må vi be om at den kommer over hele landet. Men Jesus har lagt Norge, hørte mitt. Ikke bare nord, men Norge. Hele Norge. Det er, hele Norge ligger på hans hjerte. Og hele Norge er fattige i ånden. Vi er fattige i ånden. Ja, jeg reiser til Uganda. Jeg gjør det. Jeg gjør det fordi Gud sa, dette er den rette fasta at du tar deg enkel og faderløse. Og på det ordet reiste jeg. Og vi forløser ting hos enkel og faderløse. Altså det er jo 2,5 millioner gatebarn bare i Kampala. Barn som lever på gata. Men jeg skal ikke snakke om den biten der, men det er noe med det at selv om de har en fattigdom, fysisk, så har de noe rikt på innsiden. De har fysisk rikdom, men vi mangler noe, de fleste av oss. Vi er fattige. Norges befolkning er fattig på ånd og liv og sannhet og kraft. Da snakker ikke jeg om direkte blant Guds folk, men jeg snakker om de som enda ikke tror. De er så sultne at de er desperate nok til å leite i steiner og i amuletter og i trommer og jeg vet ikke hva, for å finne noe som kan stille denne tørsten og denne sulten. Norge ligger på Guds hjerte. Det har vært mye profetier i øst og vest og rundt opp og forbi, og det må de gjerne komme med. Men jeg tror det at vi må ta igjen nasjonalfølelsen innenfor tronen. Si Herre, landet mitt. Vi har akkurat feiret 17. mai og sånn, ikke sant, nasjonaldagen. Det nydelige blå korset midt i kongenes konge. Herrenes Herre, en kongelig ett, et, et,
Det blå fargen, det handler om kongelighet, at vi faktisk tilhører kongenes konge. Det så utrolig sterkt. Vi må ikke finne på å ta korset ut av flagget vårt for noe som helst, for det vår identitet. Vi tilhører kongenes konge, korset. Og igjen som dekket av renhet, det hvite, og så kommer blodet, det røde. Nasjonalfølelsen. Norge, mitt Norge. Jeg elsker landet mitt. Jeg ber for landet mitt. Så bare sånn, så jeg vet at det vi har noe å gjøre. Vi har noe å gjøre. Da får jeg ta den lille svingen der jeg har gift med den her verdens kjekkeste mann som sitter på siden der. Han er bare å se på, han var veldig... Jeg like forelsket i ham som jeg har vært i lange tid. Vi har vært sammen i 27 år. Vi har to døtre sammen, som begge elsker Jesus. Vi har svigersønn, vi har barnebarn. Og vi får lov til å gå sammen og elske Jesus sammen og dele dette livet. Så jeg er rik. Jeg er rik. Virkelig rik. Og jeg har ennå... Det ble snart 20 år siden jeg ble frelst, og de pleide å si at jeg kom fra barkroppen til prekestolen, og det var omkring sånn. Jeg var en gal rabagast med mye bagasje, men Jesus, som meg. Og noen ganger så tenker jeg, hvordan kunne du, Jesus? Hvordan kunne du elske meg? Jeg var så skitten. Jeg var så skitten, som en ødelagt handske. Filet, møkket, ødelagt, brukt. Så kom Jesus. Så valgte han å ta sin hånd og bare gå inn og bare fylle denne hansken som var så fint, som var full av sår og skitten og brukt og alle hans grusomheter. Så kom han og så valgte han å bare flytte inn. Hvordan kunne du, Jesus? Hvordan kunne du den uendelige kjærligheten? Hvordan kunne du velge å flytte inn i noe som var så ødelagt? Jesus er så stor. Jeg fortjente det ikke. Jeg hadde ikke sjans uten. Men han valgte å flytte inn med hele seg og fylle hele meg og gjøre meg hel. Er det rart jeg elsker Jesus? Er det noen rart i? Jeg vet hva han er i stand til. Jeg var på mentalt, altså jeg var innesperret på lokka avdeling på Lille sykehus. Altså lokka, de låste alle dørene når jeg var 19. Jeg var totalt ødelagt som menneske. Jeg karret meg opp igjen og prøvde å få livet mitt til å fungere, men det gikk ikke. Det eneste som kunne hjelpe meg var Jesus. Det eneste som kunne redde meg var Jesus. Når jeg rotet med all verdens avguder og tull og tøys, jeg rotet med okkulte ting og alt mulig, allikevel, så etterjager han meg. Allikevel. Takk, Jesus. Jeg har alltid elsket Jesus. Han er alt. Det er ikke noe liv uten. Det er ikke noe. Og det å være ansikt til ansikt med Jesus, det er å få lov å se han inn i øya. Da blir det ikke sånn at du lurspør om du kan få en ny Mercedes, eller få et hus, eller noe sånt. Da er det bare sånn, Jesus, jeg elsker deg, Jesus. Kan jeg bare få se inn i øynene dine en gang til? Bare en gang til å bli mettet. Det er noe med det, å bli ført helt nese mot nese, med den du elsker. Du vet, Gud, når han skapte mennesket, han skapte Adam, ikke sant? Du kjenner historien helt fra første Mosebok. Hvordan Gud, han skapte mennesket så perfekt. Det var så perfekt. Han var skapt i Guds bilde. Det var liksom, det var helt perfekt designet. Jeg vet ikke hvordan han må ha vært helt alldeles nydelig. Kanskje han så ut som Jesus, jeg vet ikke. Men Gud skapte mennesket i sitt bilde, og alt var der, absolutt alt var der. Alt var designet, men det var ikke noe liv. Det var ikke noe liv. Hva var det Gud gjorde? Det står
Gud rätt i ansiktet. Där begynte det. Där ska det fortsätta. Och där ska det hända. Ansikt, ansikt med han som har gett oss livet. Ansikt, ansikt med vår frälse. Det var Guds tanke att de skulle vandra samman i hagen. Alltid vandra samman. Det är Guds plan för oss. Vi ska vandra med han. Samtale, ha dialog, tätt på. Kan gå helt upp i näsan och säga, vad menar du nu, Jesus? Kan man det? Är han inte helig? Ja, men du känner, du är helig. Du är kallt, salvet, utvalt, heliggjort. Du är rättfärdiggjort i Jesus Kristus på grund av Jesu blod. På grund av det han har gjort så är du faktiskt ren och rättfärdig och himlen värdig. Du är värdig till att se han rätt in i ögat. Andra Mosebok, kapitel 33. Tack Jesus. Moses är en av mina stora, stora... Jag vet inte, jag beundrar det, den vandringen han hade. Den måten han gick med Gud på. Och det är den enaste vi läser om som talade med Gud ansikte till ansikte. Så i andra Mosebok 33 ska vi. Och jag ska läsa sammanhängande så att du får historien. Och så ska du göra något om vi läser lite extra i Guds ord. Tack Jesus. Det som här har skett är ju det att det är massa som har... Så det är tegnet under mirakler och det har varit mycket rart som har föregått och... Og folket de holdt jo på med sitt eget og irriterte både Gud og Moses og alle. Vi var gjenstridige, sånn som vi er i dag. Så står det fra vers 1. Herren sa til Moses, dra nå bort herfra, både du og det folket som du har ført opp fra landet Egypt til det landet som jeg med ed har lovet Abraham, Isak og Jakob. Da jeg sa, din ett vil jeg gi dere. Jeg vil sende en engel foran deg og drive ut kananerne, amorittene og hetittene og ferisittene og hevittene og jebusittene. Dra opp til et land som flyter med melk og honning. For et herlig løfte. Hæ? Men så leser vi videre. Gud sier, jeg vil ikke selv dra opp med deg. For du er et hardnakket folk. Jeg ville da komme til å ødelegge deg på veien. Da folket hørte denne harde talen, sørget de. Og ingen tok smykkene sine på seg. For Herren sa til Moses, si til Israels barn, dere er et hardnakket folk. Om jeg så bare for et øyeblikk vandret med deg, så måtte jeg ødelegge deg. Men legg nå dine smykker av deg, så jeg kan vite hva jeg skal gjøre med deg. Da tok Israels barn smykkene sine av, og bar dem ikke mer etter at de var dratt fra fjellet våre. Men Moses tok et telt, og slo det opp utenfor leiren et godt stykke fra. Han kalte det sammenkomstens telt. Og enhver som søkte Herren gikk ut til sammenkomstens telt utenfor leiren. Hver gang Moses gikk ut til teltet, reiste hele folket seg. De sto hver i døren til sitt telt og så etter Moses til han var kommet inn i teltet. Og når Moses var kommet inn i teltet, da senket skystøtten seg og sto i døren til teltet, og han talte med Moses. Og hele folket så skystøtten stå i døren til teltet, og hele folket reiste seg og bøyde seg hver i døren til sitt telt. Og Herren talte til Moses ansikt til ansikt, som når en mann taler med sin neste. Så vendte han tilbake til leiren, mens hans tjener Joshua, Nuns sønn, en ung mann, var alltid i telt. Og Moses sa da til Herren, «Se, du sier til meg, ful dette folket opp, men du har ikke latt meg vite hvem du vil sende med meg.» Enda du selv har sagt, jeg kjenner deg ved navn, og du har funnet nåde for mine øyne. Så sier han, dersom jeg nå har funnet nåde for dine øyne, så la meg få se din vei, så jeg kan kjenne deg og finne nåde for dine øyne, og se dette folket er ditt folk. Enda så mye han hadde opplevd med Gud, så ber han om det her. Da sa han, mitt åsyn, og her har jeg en stjerne i min bok, hvor det står jeg selv, mitt åsyn skal gå med, og jeg vil føre deg til hvile. Men han sa til ham, altså Moses sa til Gud, dersom ditt åsyn ikke går med, da la oss ikke dra opp herfra. Hvordan kan jeg da vite
jeg og ditt folk, hvis ikke du går med oss, slik at jeg og ditt folk blir æret framfor alle folkeslag på jord?» Da sa Herren til Moses, «Også det du nå ber om vil jeg gjøre, for du har funnet nåde for mine øyne, og jeg kjenner deg ved navn.» Er ikke dette spesielt? Gud sier til ham det at, «Ja, du kan få lov å dra inn i lovet landet, men jeg blir ikke med. Jeg kan sende med deg engler, og de skal ordne at alt er klart, alt er fint, men jeg blir ikke med.» Og Moses får på godt norsk panikk. «Jeg kan ikke gå videre hvis ikke jeg vet at ditt ansikt er med meg. Hvis ikke jeg vet at du er med meg, Gud, så tør jeg ikke å gå et skritt. Jeg tør ikke å gå en meter. Og jeg har ikke tenkt å gå alene, for jeg skal ha med alle disse folka. Men jeg våger ikke å røre meg hvis ikke jeg vet at du er der ved min side.» Hvor mange ganger er det for vi ikke bare løper av gårde uten å sjekke at Jesus er med? Hvor mange ganger har jeg liksom bare gått av gårde uten å sjekke? Er du der? Ja, han er der. Han sa at jeg skal aldri slippe deg, aldri forlate deg. Men det er noe med dette her med at den der velsignelsen, ikke sant? Det er med sitt åsyn her over deg. Dette ansiktet. Dette her med at du vet at du har øyekontakt med den levende Gud. At du får instruksjoner. At du taler med ham ansikt til ansikt. Sånn som Moses. Hvis Moses kunne under den gamle pakt, hvor mye mer kan vi nå, når Jesus har fullbrakt og gjort veien klar rett opp i ansiktet hans? Så Gud gir ham det han ber, og sier ja. Men Moses gir seg ikke. Frimodig i bønn. Jeg har snakket om det, gå en gang til, spør om mer, det er alltid mer, det er alltid mer. Jeg har snakket om disse to gangene, både i går og før i dag. Så sier han i vers 18, men han sa, la meg da få se din herlighet. I den gamle pakt så visste man, at hvis man spurte om det, å få se Guds herlighet, så visste man, å se Gud var det samme som døden. Moses var villig til å dø. Han var villig til å dø i prosessen. Han bare sa, ja, jeg vil du skal være med. Ja, jeg vil være ansikt til ansikt. Jeg må ha det her. Men la meg få se din herlighet. La meg få se deg. Jeg må få se deg. Jeg må få se deg enda det står at han var ansikt til ansikt. Men enda så ville han ha med. Det var det han lovte på, så grådig han var da. Var det ikke nok å ha delt Røde Havet? Var det ikke nok å ha sett manna i ørkenen, og sett alle disse tegnene i ørkenen, var ikke det nok? Var ikke det nok for troen hans? Var ikke det nok? Vi har sett så mye. Ja, nå må du være fornøyd, vel? Nå er jeg fornøyd nå. Han har jo tross alt frelst deg, det må være bra nok det. La meg få se din herlighet. La meg få se din herlighet. Og Gud svarer, jeg vil la all min godhet gå forbi ditt åsyn. All min godhet. Gud er en god Gud. Han er en god far. Hans godhet er, det er ikke slutt på den. Han er bare god. Det finnes ikke skiftende skygge, ikke noe mørke. Det finnes ikke noe ondskap, han er bare godhet. Han er bare, jeg vil la min godhet gå forbi ditt åsyn. Hvordan skal du kjenne igjen at han er der? At han passerer deg? Da du vil kjenne hans godhet. Hans godhet bare stryker over deg. Og du bare kjenner takknemligheten i hjertet ditt. Bare, hvordan kunne du dø for meg? Hvordan kunne du gi livet ditt for meg? For en godhet, for en kjærlighet. Så står det videre, og jeg vil rope ut Herrens navn for ditt åsyn, for jeg vil være nådig mot den som jeg er nådig mot, og miskunne meg over den som jeg miskunner meg over. Og han sa, du kan ikke se mitt åsyn, for intet menneske kan se meg og leve. Deretter sa Herren, se her, tett ved meg, et sted. Still deg der, på klippen. Hvem er klippen? Klippen er Kristus. Still deg der på klippen. Og når min herlighet går forbi, vil jeg la deg stå i fjellkløften, skjult i Kristus. Halleluja. Og jeg vil dekke med min hånd over deg, beskyttet.
vise till jag har gått förbi. Så vill jag ta min hand bort. Och då kan du se mig bakfra. Men mitt åsyn kan ingen se. Jag tänker Gud är så otroligt god. Och så det fick Moses i den gamla pakt. Och så det. Hvor mye mer? Hvor mye mer? Av dette herlighetsteologi i Solfødia, ok, hva så? Jeg vil ha litt mer Guds herlighet. Jeg vil ha litt mer av Guds herlighet. Jeg vil ha mer av Guds nærvær. Av denne herlighetsskyen. Jeg vil ha mer av hans herlighet synlig. Moses ba, la meg få se din herlighet. Hvorfor kan ikke vi be, la meg få se din herlighet? Ja, takk Jesus. Jeg vil se Jesus. Ikke bare med mitt hjerte, så jeg vil se Jesus, det er det jeg lengter etter. Ikke sant? Jeg lengter å se Jesus først av alt. Først av alt. Noen sier at når du kommer til himmelen, da skal du snakke med Paulus, ikke sant? Om liten og datten, nå skal du snakke med han, nå skal du snakke med den. Og sånn, nei, jeg vil se Jesus. Jeg vil ikke ha noe annet enn Jesus. Jeg higer ikke etter himmelen, jeg higer etter Jesus, han som bor der. Jeg higer ikke etter tegn og mirakel, jeg higer etter han som gjør tegn under og mirakel. Jeg higer etter kilden, kilden til min tro, han som har gitt meg alle ting. Det er jo det du vil ha også. Sånn? Jeg ser jo dere nikker, og ja, det er dette jeg vil ha, det er han jeg vil ha. Det er, jeg orker ikke bud og regler og 8 punkter til ditt og 13 punkter til datt og 14 punkter til datt. Jeg orker ikke det greiene, det er så slitsomt. Jeg dekker jo ut på punkt 3 eller 4, så jeg glemte alt sammen. Jeg orker ikke disse her seminarene om indre helbredelse og alt dette der. Jeg har jo Jesus i meg her. Halleluja. Han har helbredet meg innenfra og ut. Jeg var et vrak. Han har bare reparert alt sammen. Jeg har ikke vært på det eneste indre helbredelseseminar. Om du har vært det, halleluja for deg. Men for meg så tenker jeg, jeg vil bare ha Jesus. Og hans ord har vært medisin. Dag for dag, dag for dag, dag for dag. Medisin. Jeg har lest skriften, jeg har trott skriften, jeg har stått i skriften, jeg har ikke sett det. Men etterhvert så har jeg sett det, og etterhvert så har jeg kjent at han har skrellet meg som en løk. Lag på lag, lag på lag. Og etterhvert så begynner liksom noe å komme litt fram her. Jeg begynner å se en spire av hvem egentlig Solfrid er. Frelse betyr å føre noe tilbake til den opprinnelige tilstanden. Ordet frelse, sosoteria. Hvis du slår det opp, så betyr det at du fører noen tilbake til den opprinnelige tilstand. Den opprinnelige tilstand var som Adam og Eva, de vandret med Herren i haven. Ansikt til ansikt og talte med Herren. Ikke sant? Den opprinnelige tilstand, jeg var født som et rent og uskyldig barn. Nysgjerrig og åpen, helt til ondskapen kom inn i livet mitt og ødela alt sammen. Så kommer Jesus og sier han, vi utsletter det der. Så får du lov å begynne. Så får du lov å begynne her, som et rent og nytt barn. Igjen og igjen. Ny begynnelse, ny begynnelse, ny begynnelse. Kom bare opp, ansikt til ansikt, skal du med Jesus og Jesus. Amen. Er det rart vi elsker Jesus? Er det rart at vi bare kjenner at vår frelser, det er ikke noe religion? Altså jeg skal ikke begynne å slå ned religioner, men dette er ikke, det er en person, det er en relasjon, det er en person, det er noe mer, det er noe dypere, det er noe sterkere, det er som Jesus. Vi kan jo prate med ham på innpust og utpust og på alt mulig rart. Det er jo liksom ikke grenser for hva han har for oss, hvis vi er villige til å søke hans ansikt. Jeg tør ikke å gå et skritt uten at jeg vet at Jesus er med. Takk, Jesus. Hvis ikke jeg vet nærvær er med meg, Jesus, så tør jeg ikke å gå. Jeg tør ikke å gå. Disiplene, jeg har vært sammen med Jesus, tenkte jeg, 3 år. 3 år på bibelskolen med Jesus som lærer. Fantastisk. De så tegn under mirakler. De var i denne herligheten og så hans herlighet. Noen av dem var med opp på fjellet og så, ikke sant, hvordan Gud åpenbarte. De hørte røsten fra himmelen. De så mennesker vett opp fra det døde. Det var så mye tegn. Det var alle som kom til Jesus ble helbredet. Alt som kunne krype og gå. De bar folk. Det var mat under. Alt dette var disiplene vitne til. Hver eneste dag de gikk. De hadde personlig ansikt til ansikt undervisning av Jesus hele veien. Og så kommer den
dagen valt över. Så dör Jesus och så bara, oj, vad det är allt. Ja, men hållt inte allt det vi har lärt fart och lärt då? De hade till och med bett på syke, de hade till och med kastat ut demoner, de hade gjort allt samma, de hade massa kunskap. Ja, men massa, de hade absolut allt, de hade så mycket här och men hur mycket var här inne? Och så dör Jesus, som han ska efter skrifterna. Så står han upp igen på den tredje dag, och så säger han till dem, när han kommer till dem, så säger han, allt det där upplevt, allt det här, det är inte nog. Det är inte nog allt det du har sett, allt det du har gjort, allt det du har upplevt, allt det du har erfart, allt det där, det är inte nog, för det du tränger något mer. Vänt till du blir utrustad med kraft ifrån det höje. Låt dig bli utrustad med kraft ifrån det höje. Och det är de, inte sant, så drog vi till övre salen som de fick besked om. Och vi vet på pinsefestens dag var de alla samlade. Som jag nämnde för idag, 120. Det var inte 120 apostlar. Det var inte 120 discipler. Det var inte bara de speciellt utvalda. Det står inte, det står att det var någon kvinna där och så vidare och Jesu mor och sånt. Men ellers så tror jag att de 120 så tror jag det var bönder, det var fiskare, det var präster, det var tollare, det var barn, det var kvinnor, det var alla slags samfundslag. De var alla samlade på ett sted och de hade ett fokus. Amen. La oss få se det här. Låt oss få se närhet. Låt oss få se löfte. Och så kommer det här med dundlighet som du säkert har hört gång på gång på gång på gång. Med måten jag läser min bibel på är måten jag lärde att läsa där jag var barn. Mamma hade vett till att melde mig in i bokklubbens barn. Så jag fick en bok hver måned och hver gang jag läste. Det var inte det eneste bilder i boka, men ett annat bilder i hodet mitt. Jag läste om Synnøve Solbakken och alla dessa här. Jag hade bilder i hodet mitt. Och när jag fick mig en bibel så började jag läsa så såg jag Jesus på tur med gutta. Jesus och disciplinerna. Och jag såg hur dessa tingarna var. Det var som jag snurrade film i hodet. Inte sant? Och därmed som jag ändå kom till pinsefestens dag så var jag där och jag såg hur jag var där. Och jag kunde höra. Och så kom det med ett väldigt brus som var ett stormvärr. Ett väldigt lyd som var så enormt att det kunde höra ut över hela Jerusalem. Det var inte ett lite avkrok, det var inte någon sån skjult greja, någon som helst att om Gud gör det så gör han det i full offentlighet. Så det kom en lyd så folk bara, de kom löpande till för att se vad är det som föregår. Och så sitter dessa människor där och mitt inne i denna mötesalen för ett härligt möte det må ha varit. För då plötsligt så kommer ett stormvärr och fyller hela huset där ni satt. Tänk dig hvis det sker här. Det kommer stormvärr. Vet du, då hade du inte hjälp att få bårbörsten alltså. Jag hade inte hjälp av någon som helst. Då hade du flytt om du hade haft tuppe eller gass. Det hade du flytt alla vägen för ett mäktigt stormvärr. När Gud själv gäster sitt folk. Det var så. Och det fyllde hela huset där ni satt. Och så fyllde det. Vär och en.
bør være akkurat der. Ja. Hvis du står akkurat i den posisjonen, akkurat der, som da, som, for akkurat da traff Gud deg, i akkurat den adressen, akkurat der, var det sånn vi tenkte? Nei. Det ble så fort, både innvendig og utvendig, at de nærmest rant ut av lokalet, og Guds nærvær var med. Guds nærvær var med ut, ut i gata, ut og pratet med mennesker, for de var fylt av den hellige ånd. De var fylt av Guds herlighet, de var fylt av Guds nærvær. De var fylt, de hadde det med seg ut. Og du vet at når han kommer med sin herlighet, og kommer helt opp i ansiktet på deg, sier, la meg få lov å fylle deg med min herlighet, så står så, så du sier ja, så kommer han, så fyller han så mye som han får lov. Og når du da går ut, så er du en kirke på to bein. Hvis du googler navnet mitt riktig, på Google, på datamaskin, så kan du faktisk finne at Solfrid Bjerke Jepsen er en kirke i Hoff. Solfrid Bjerke Jepsen er en kirke i Hoff, altså Hoff kommune. Da tenkte jeg, det var kjekt. Er jeg en kirke i Hoff kommune? Ja, da burde jeg kanskje oppføre meg som igjen. Skal du høre om vi skal ha møte snart? Vi har kirkespiret oppe. Halleluja. Og det hender den yngre inn og bjengen her nede. Yes. For her er det gudstjeneste 24-7, som man sier. Her er det konstant. Her er ilden alltid brennende, og lyset er alltid på. Og sjefen er alltid hjemme. Du trenger ikke å stå på trappa og lure på arrestitt. Nei, for du er en kirke på to bein. Det er ment at du skal være, de mennesker skal komme til deg og få det du har været av. Fordi du har vært ansikt på ansikt med Jesus. Altså bare hvis du tenker på, er jeg ikke ferdig snart, så er jeg ikke det. Halleluja, jeg preker til deg tomt. Jeg må bare preke det jeg har på hjertet, for jeg bare kjenner at det liksom, at det hellige må få lov til å bare vekke oss igjen. Jeg vet ikke, på en måte, hallo, vi kan disse tingene, vi vet disse tingene, men må la den hellige ånd bare blåse opp i oss, sånn at vi blir kirker på to bein, uansett hvor du går, om du er i svømmehallen, eller på postkontoret, eller hvor som helst, så er du der, så har du kirkespirene åpne, og det er låsa 24 timer i døgn. Det er alltid noe, du har alltid en gang for å få lovprisning, det er alltid. Du får alltid møte Jesus når de kommer til din kirke. Ikke deg, men Jesus. Ja, takk Jesus. Ansikt, ansikt med Jesus. Det er ikke noe annet jeg heller vil enn å bare se ham. Fordi at hvis du ikke kjenner ham, så vet du ikke hvem du skal evangelisere og snakke om. Jeg hadde prekt lenge, altså, så hørte jeg den hellige han sa til meg at du kjenner ikke Jesus, du. Og jeg tenkte, jeg ble dyrt fornærmet. Kjæringen har jo prekt om det, han som har frelst meg, vil du fortelle meg at jeg ikke kjenner Jesus? Ja, men du kjenner ikke Jesus sånn som du bør. Og så begynte han å undervise meg. Ganske enkelt, jeg må ha det enkelt, ja, jeg må ha det invitasje. Og der også sier han det, at det er sånne ting som at da, når det gjelder mannen min, ikke sant, han ringer meg. Han trenger ikke å si, god dag, dette er Bjørn Jepsen, din ekte mann. Altså, jeg hører jo en gang på pusten, for jeg har tilbrakt tid med han, ikke sant? Jeg vet alle tonearter i stemmeregistret hans. Jeg vet om han er lei seg, jeg vet om han er sliten, jeg vet fordi at jeg har lyttet og vært sammen med han, sant? Jeg har tilbrakt tid med han. Og når han kommer liksom, i gården, jeg vet fottrinnet hans. Jeg vet hvordan han går. Når han tar i døreklinka, så trenger ikke han hvis du må komme inn og sier, ja, god dag, dette er din ekte mann som kommer hjem på besøk. Er ikke det? Jeg vet jo det er han. Jeg trenger ikke å liksom sjekke, er det? Fordi jeg kjenner han. Jeg kan se ansiktet hans, jeg kan se hvordan øyefarven endrer seg, jeg kan se mimikken, jeg kan se i munnviken, jeg kan se måten han holder hodet på, jeg kan se alle disse tingene, kan jeg se hvordan han har det, og hva slags sinnsstemning han har, hvordan han tar imot når jeg snakker, når jeg kanskje sårer ham. For det gjør jeg. Jeg er frelst, men jeg er ikke perfekt. Det er kun en som er.
sa, du förstår tegningen, den helgen var väldigt praktisk, han visste mig. Så sa han, du känner inte Jesus så? Jag tänkte, gå det an att känna Jesus så? Jag vill vite vad som sker i ansiktet på Jesus. Och då må jag upp i ansiktet som jag snackar med. Då må jag se. Då må jag lära honom att känna. Så jag begynte att läsa Bibeln på nytt. Och begynte att jakta på, hvordan är min Jesus? Hvordan är han? Och då fick jag se. Plötsligt så frydet han sig i anden. Och så var han bara helt i 150. Och så bara, och han vaknade stille. Var han och lekade med ungen och tog dem upp på fången. Och så forskjellig tänkte jag, då blev det han där man där stränge Jesus. Och så plötsligt så ser jag, han är samman med kvinnor. Han lyfter dem upp, han pratar med dem. Han är där. Och så är han samman med Peter. Och så refsar han lite och så tar han tag i. Och så är han ute i en båt. Och så, han, och så ser du alla dessa plötsligt, dessa tingene som du liksom tänker, oj! Och därmed så blir det så att det vet vart så begynner du, så hör du fotrinna och så tänker, det är Jesus. Det är Jesus. Det är ingen andra som får lura sig in. För du känner igen vem Jesus är. Och du känner mimiken hans. Du känner stämmen hans. Du känner alla dessa tingene. Och jag tör inte gå ett skritt utan att jag vet att du är med mig. Vis mig din härlighet. Vis mig ditt ansikte, Jesus. Låt mig få se dig. Låt mig få det. Och det är som, jag hoppas det var samma längsel. Jag hoppas den samma längsel är. Och det är folk som jag huskar, jag hörde folk säga, åh, jag hade haft ett syn av Jesus. Och jag var så, åh, hvordan så han ut? Det var jag upptatt av. Hvordan så han ut då? Han hade långt hår, kort hår, hade skägg, hade liksom bruna öjer, blå öjer. Alltså, allt det här. Ja, jo då, det är härligt det. Men det var liksom lite mer, vad hade han på hjärtat? Vad var det han? Vad var det han? Varför kom han? Vad var det han hade att säga? Det här med det, när du modnes till efterhvert, så är det nog, ja, det är starkt att se Jesus. Jag har fått lov att se han. Jag har fått lov att se han. Jag har fått lov att se han med ögon som ilslur. Och jag ska säga att det är inte mycket söta med det som nysliga Jesus. Det är inte mycket baby i våga det, alltså. Det är ganska kraftigt. Du rygger gott när du ser ögoner som ilslur. Då rygger du gott för han är helig. Han är ren. Han är den eneste som är värdig. Han är den som är allmäktig. Men ens han kan hålla pusten i 3000 sekunder så är hela världen borta. Han har all makt. All makt. Han har seile. Han och den brännande kärleken som flammer ut av ögat hans sist, den är så utfordrande att du får lust att snu dig om, men du klarar inte. Och han bara säger, vill du gå? Vem ska jag sända? Vem vill gå? Jag ska avsluta med att fortälla. Du tål lite till, hoppas jag. Lite till. Ja. Du som protesterar, det har jag hört inte. Jag ska fortälla om, jag har lust att bara fortälla om en gång som Jesus kom in i rummet. För det var så kraftigt för mig. Och det var väldigt sån, väldigt sån tydligt. Jag är inte så väldigt glad i alla dessa här i himmel och helvete och uppenbaringen och allt det här. Jag beklagar. Men jag vill ha skriften och jag vill ha ord och jag vill ha Jesus. Men på det tidspunktet här så var vi då vi var som en sån setting där vi bara lovpriste Jesus. Lite sån som vi var i begynnelsen här. Vi bara lovpriste Jesus. Vi hade lite lav musik och vi bara lovpriste Jesus och var det tillbedelse. Och jag var i front och mens jag var där i front så blev jag var att någon kom in i rummet. Och det sant, jag stod ju i front och så var det som alla märker att det är någon som kommer in i rummet. Och det är nog med att du känner igen fotrinna. För du har varit samman med honom för. Jag kunde höra lyden av fotrinn på teppet, alltså en teppe som det här. Sakte och rolig. Så var det som bara beväger sig så. Sakta framöver mellan alla folk. Och så ser jag, men alltså det är lite som du ser, men du ser inte, för du ser i onden, förstår du? Det är med det att du ser ham, men det är när Gud öppnar ögonen dina så du ser. Så jag stod egentligen där med ögonen lukt och bara lyssnade och så såg jag.
Och jag stod med henne och sånt, för jag var i lovprisning. Jag älskar att han kommer upp och är sakta och mjukt. Och jag ser en vit, mjuk kappe som bara går nästan helt ner till gulvet. Och jag ser ett par bara fötter med sorg. Sen han kommer barbent. Jag vet inte varför han kommer barbent, det har jag inte något tydligt på. Men han kommer barbent in och det är så vackert och det är så helig. Och du ser den här kappan nederst. Hvordan den har liksom egentligen ikke noen form, den har egentligen ikke noen, den har liksom, du føler på en måte, hvis du hadde tatt på den, så hadde hendene dine bare synket inn der, og det er mykt, det er som gull og sølv og edelstener og kraft og alt i en eneste, samtidig som det er som om det er noen slags type stoff, det må jo være noe som er laget i himmelen, jeg har ingen anelse, aldri sett noe lignende i noe som jeg kan sammenligne, for det går ikke an å forklare det her. Det er så guddommelig. Han var innhullet i den hellige ånden. Så ser jeg lenger opp, og så ser jeg gullbeltet. Står det med åpenbaringsbokene. Gullbeltet. Og så ser jeg at hendene hans er liksom beveger seg, så ser jeg liksom han har en kappe, det er den samme kappa, det er bare den hvite. Den jeg bare henger litt over, så ser jeg naglemerkene. Jeg tåger ikke å se lenger opp, men jeg har liksom en aning liksom av at jeg liksom der, hår og sånn. Så enser jeg at han kommer, så stiller han seg rett fra meg. Og jeg står der. Og jeg tenker, og jeg kjenner denne følelsen. Jeg vet ikke om du har hatt den følelsen når du står der med øya lukket. Og plutselig så er det sånn at du føler akkurat som han er der, og så har du lyst til å åpne øya og se, men så, nei, han er ikke der. Du kjenner det som etter Guds nærvær. Men akkurat der, så står han rett foran meg. Ansikt til ansikt. Og det eneste jeg kunne be om inni mitt hjerte, Jesus, kan jeg være så snill og få lov å knele ned? Kan jeg være så snill og få lov til å knele ned ved dine føtter? Jeg var ikke opptatt av at det hendene hans og alt mulig. Jeg var bare sånn, kan jeg være så snill og få lov å tilbe? Kan jeg være så snill? Det var, jeg følte jeg måtte be om tillatelse. Jeg klarte ikke engang å bare falle ned på kne. Jeg følte jeg måtte be om tillatelse i nærværet av den hellige og levende Gud. Ja. Så det var to og tre jeg samlet i mitt navn og midt i blant. Så Jesus er her. Ja, Jesus er her. Akkurat da fikk jeg se ham. Han er alt. Tenk om vi kunne begynne å oppføre oss som om Jesus faktisk er på møte. For han er det. Han sier, nå skal jeg få oppmerksomheten. Når er det jeg som skal få lov å berøre dine sår? Når skal jeg få lov til å fylle deg? Når skal jeg, når... Ikke fordømme det, men kjærlig. Jeg fikk tillatelse til å få lov å falle ned. Og jeg falt sammen, liksom. Det var nesten som jeg følte som jeg var død, altså det står i Bibelen, så det var kanskje Bibels da. Men jeg falt sammen, rett foran beina hans, og så spurte jeg inni meg, kan jeg være så snill og få lov til å bare berøre? Jeg fikk tillatelse til å bare berøre akkurat bare tærne hans, og det var noe av det mest hellige og reine og vakre. Hva gjør du når du møter Jesus? Hva gjør du når du ser ham ansikt til ansikt når han står foran deg? Kommer du til å tilbe? Kommer du til å prate? Kommer du bare til å falle ned? Og heldigvis så var Jesus med tillatelse til å reise meg. Dette synet, eller dette her, det inneholder ganske mye. Jeg kan ikke ta hele denne historien, for det har blitt steint. Men etter hvert så beveget Jesus seg rundt i benkeradene. Og jeg fikk se det. Og han beveget seg. Han stilte seg bak noen, han stilte seg foran noen, og de var ikke klar over det. Men jeg så det, så jeg sa det.
Jeg hadde nesten ikke stemmen, det var så svagt, så jeg sa det til huset med møteleder. Jeg sa, nå er Jesus der, og så prater han med dem. Og så sa hun det videre, og så bare ble de så møtt av Gud, for de kjente nærværet, og så fikk de det bekreftet, ikke sant? Og så skjedde det bare ting midt der. Jesus gikk mellom benkeratene og berørte mennesker, og jeg fikk lov å se det. Jesus gjør det nå. Kjenner du din Jesus? Kjenner du fottrinnet hans? Kjenner du at han står der og ser hva vilje jeg skal gjøre for deg? Du er en mektig Gud. Du er en mektig frelse. Han vil ha din oppmerksomhet. Han vil ha blikkontakt. Han vil at du skal løfte blikk og se på ham. Han vil at du skal bare være koblet på ham. Når hele verden raser rundt deg, så løft blikket og se på ham. For da får du alt det du trenger. Uansett. Så stopper han opp hos en ung mann. Som er stående der. Jeg husker det så tydelig. Vet du, det er så tydelig når det er sånn. Og så står han og gir han en hilsen til denne unge mannen. Gjennom en dame som står og ber for ham. Og så snur Jesus seg, og så ser jeg ham rett inn i ansiktet. Så ser han på meg, og så flammer øya hans opp, og så er de vanlige. Og så sier han, tro meg. Han sa ikke tro på meg. Tro meg. Med utropstegn. Det var en sånn kraft i det, at jeg kjente dette her er noe jeg må formidle. Men ikke for, kjære Jesus hjelp meg, så det ikke er jeg som får noe ære av det. Jeg vet ikke hvorfor han valgte å vise det til meg, jeg har ingen anelse. Kanskje bare fordi jeg hadde sagt ja, jeg vet ikke, det kan være så enkelt. Men han sa det så klart og så tydelig, han sa, tro meg! Tro meg! Ikke tro på meg, ikke tro om meg, ikke tenk, ikke alt, men tro meg, har jeg sagt det, så er det sånn. Har jeg talt det, så er det sånn. Har jeg sagt, du er mitt elskede barn, så er det det. Har jeg sagt at jeg er din lege, så er jeg det. Har jeg sagt at jeg er din rådgiver, så er jeg det. Har jeg sagt at du er din advokat, så er jeg det. Uansett hva du trenger, jeg er den jeg er. Tro meg. Amen. Tro meg. Og jeg tenker på min egen, så tenker jeg, nå skal jeg begynne å tro. Jeg strekker meg. For jeg ønsker å tro ham. Jeg ønsker å løfte blikket og se inn i øya hans. Skal mora min pleide å si, Solfred, se på meg. Og hvis jeg hadde noe å skjule, så tørte jeg aldri å se mamma i øya. Det er som om Jesus sier, se på meg. Se på meg. Se hvor høyt jeg elsker deg. Se hvor dyrebar du er. Se hva jeg har gjort i ditt liv. Se hvem jeg er. Se, det finnes ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Se at min kjærlighet er nok for deg. Se at jeg er i stand til å reise deg opp. Jeg er i stand til. Jeg er den du søker. Jeg er den du vil ha. Som Moses. Jeg går ikke uten at jeg vet at ditt åsyn er med meg. Du bør ikke våge å gå ut av denne døra her uten at du vet i ditt innerste hjerte at jeg har festet blikkontakt med Jesus, og jeg vet at han blir med meg hjem. Jesus blir med meg hjem. Jesus er min, og jeg er hans. Du bør ikke bevege deg et sekund før du har forsikret deg med blikkontakt. Har vi koblet Jesus? Og så ser han, ja, det har vi. Og så er det trygg. Han er alt. Trenger du noe råd? Veiledning, gå til Jesus.
Ikke fly rundt profeter, jeg glad i profeter, altså, men du, vi skal ikke ha spåkjenninger i Guds rike. Vi skal ikke ha det. Vi flyr rundt alt og alle skal gi meg et ord fra Jesus, gi meg et ord fra Jesus, ditt og datt. Ja da, Gud bruker mennesker, men det finnes ikke noen mellommann mellom meg og Jesus Kristus. Jeg kan få lov å gå rett opp i ansiktet hans, og så kan jeg vente på svaret, hvor vi er så utålmodige, så vi bruker alt mulig annet, vet du. Men du kan få lov å gå rett inn på kontoret og snakke med sjefen selv, og få instruksjoner som Moses fikk. I Jesu navn. I Jesu navn. I Jesu navn. Han får ære. Og bare han. Og det ingen andre som skal ha det. Ingen andre enn Jesus. Jeg har ikke noe annet å preke om enn Jesus. Har du? Ja, men det ditt og datt og politikk og ditt og datt, og vi må jo gå mot ditt og mot datt. Nei, jeg rimmer forbønn, ikke motbønn. Ja, amen. Halleluja, jeg går ikke noe demonstrasjonstog. Ser ikke meg der, men du ser meg i forbønn. Ja, halleluja. Jesu, ja. Å, ja, vi har så gjerne politikere. Å, vi ber for dem å bare velsigne med Gud i den visdom. Halleluja. Altså, vet du, jeg kunne bare fortsatt og fortsatt og fortsatt og fortsatt med alt det her, men det viktigste er at du har blitt kontakt med Jesus. Ja. Halleluja. Han er din lege. Ja, men det føler du ikke, hjelper ikke. Han er din lege. Jeg føler meg ikke frelst, og så, han har frelst deg fullkomment. Den store boka. Vi har det skriftlig. Jeg føler meg ikke rein. Jesus har vasket deg rein i sitt dyrebare blod. Du er pæra. Du er skatten. Du er den som han har villet opp i hele himmelen for. Du var den han tok alle disse piskeslagene for. Fordi du er så gudelig. Ja, men jeg har ikke noe, jeg kan ikke noe, jeg vet ikke noe. Har du hørt sånn løgn? Ja. Du er Guds utvalg. Han styrer bare det vakreste han vet. Ja, men nå er jeg blitt så gammel og alt det. Ikke hos Jesus. Nei. Ikke hos Jesus. Ikke hos Jesus. Kan vi ikke bare prise Jesus litt igjen? Kan vi gjøre det? Og bare takke ham, og bare rette blikket mot ham. Hvis du orker, så kan du reise deg, og så selvfølgelig du får lov å sitte, for det er frihet i Guds hus. Men, og hvis du har lyst på forbønn, så ja, i Jesu navn. Har du lyst til å bare frise ham, så er det bare, ikke sant? Men for jeg vil du skal feste blikket på Jesus, og så skal vi bare tilbe ham, for han er verdig. Verdig er landet. Verdig er han. Det er kun en som er verdig. Det er han vi har kommet for å møte. Og det er ingen andre jeg vil ha. Og det er ingen andre typer da heller. Halleluja, Jesus. Åh, skal vi bare prise ham sammen. Bare løfte opp ham. Takk, Jesus. Halleluja. Takk for fullkommen frelse. Åh, Jesus. Takk for blodet. Takk for ditt dyrebare blod, Jesus. Takk, Herre, for hver dråpe er mer enn nok til å sette oss i frihet. Åh, du er skjønn, Herre. Åh, du er verdig. Åh, du er lammet som ble slaktet. Åh, skjønn, der jeg på hjemme og omkring deg. Bare bruk det her i språk og bare utøs hjertet ditt for deg. Åh, skjønn deg, jeg er sin kortjer og sin del, jeg kan lønne sin gang, jeg er sånn, jeg er nødvendig. Ha, yes. Halleluja, Jesus, takk at du er her. Abba, Jesus, i morsom, jeg segner. Åh,
Herre, la lovsangen bare komme, Herre. La lovsangen bare komme, Herre, fra vårt indre, Jesus. Hvis du kjenner at du har hatt spenninger i nakke og skuldre og alt, jeg vet mange har det,
som også går over i hodepin og kanskje til med migrene, så bare kjenner jeg at det helger å bare minne på det. Du har lov å komme om det noe annet. Det fullt lovlig, ikke vent på at jeg bare skal kalle ut noe av det du... Det lov å bare komme innenfor Jesus, innenfor hans trone. Takk Jesus, takk Jesus, takk Jesus. Altså, jeg vet ikke om det... Ja, men jeg bare sier det jeg kjenner og hører i hodet mitt. Det noe som på en måte sliter med litt forvirring. Du forvirret på et eller annet, om det et valg du skal ta, eller hva det med den. Jeg bare hører ordet forvirring, at det noe... Noe som forvirrer deg, så du veldig usikker på hva, hvilken retning du skal ta, og du kjenner du liksom, du har liksom ikke bakkekontakt, og jeg bare opplever at Jesus ønsker å røre ved det akkurat nå. Han ønsker å røre ved det, at han der, det der bånd av forvirring som ligger over panna di, at han ønsker å bare bryte det, Jesu navn. Jesu navn. Skjønner jeg så godt, og du bryter seg navn. Takk for at jeg må se på deg. Bare la Bjørn få lov å være med og be for folk. Jeg bare kjenner at det litt mer Gud kommer med, så hvis du Bjørn ber for noen folk, så vil jeg veldig gjerne at du er med og be. Er det greit? Elin, vil du være med og be? Hvis det noen andre som kjenner at jeg har lyst til å være med og be, så vær med og be for det. Vi skal få løse nådegaver også. Og har du ikke bedt for folk før, så kan Gud bruke deg her og nå. Så får du lov å oppleve det. Så bare gå der hvor den hellige han leder. Og så er det Jesus som helbreder seg. Det er ikke jeg. Det er ikke predikanten. Det er Jesus. Så bare begynn å bare bevege. Bare legg hendene på folk og bare begynn å be. Ikke vær beskjedende på noe som helst vis. Takk Jesus. Takk Jesus. Skjønner du hva det er i meg, kinder du meg, at du skal vente på direksjoner, ikke rør deg før jeg gir deg klarsignal. Takk Jesus, takk Jesus. Du føler deg godt i ring, og du bare vet ikke helt hvem du skal snakke med, hvem du skal henvende deg til, hva du skal gjøre for noe. Men Herren sier, vent på min rettledning, vent, for det er enda ikke tid til å handle. Det er enda ikke tid til å handle. Jeg er den du vil høre på, men du må lære deg å høre min stemme. Skjønner man kan lønne kira, og skjønner man kan lønne kira, og skjønner man kan lønne kira. Jesu navn, bare forløs deg en salvelse til helbredelse. Berør et folk herre til din ære. Jesu navn. Jesu navn. Yes, yes. Takk Herre, du skal salve øynene, så de kan se deg, så de kan se deg, se deg. Så føler jeg at Helligånd har bare minnet meg på det, så jeg kjenner at det er noe som jeg ser, at det på en måte det er noe som det står, jeg vet ikke om det er alle sånne tørre flekker, eller hva det klør, og noe er åpent, og noe er kanskje at det væsker innimellom, men det er bare, det er en type hudsykdom, og huden er så tynn og sliten, for å kanskje bruke kortison eller lignende, men det virker ikke, det hjelper ikke. Jesus er her. Jesus er her. Jesus er her. Halleluja, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Hvis du kjenner at du har lyst til å være med og be, så må du gjøre det. For det er lydighet. Jesu navn.
Halleluja.